utgangspunktet var det vel tenkt at jeg skulle prøve et år. Så trivdes jeg så godt med det at jeg fortsatte med det, og har holdt på med det i 40 år. Opp klokka 5 om morgenen, og da går man på havet og gjør jobben der, og kommer på land og leverer. Det er jo det frie livet på havet, og dagene er variert, forskjellige, og man klarer seg og har et godt liv. Så vet ikke de unge fiskerne som ikke har opplevd noe annet, er klar over hvor godt den ordningen fungerer. Du måtte selv sette med kulepenner og regne ut. Og de første årene jeg rodde fiskehus, så fikk du pengene i handen. I dag er det på alle måter mye bedre, mye lettere. Råfisklaget har jo vært Jeg har jo vært der som en trygghet, en sikkerhet i alle de årene her, der vi fisker. Det som har endret seg, det er jo det her med oppgjør gjennom laget. Og det kommer etter 12-14 dager uansett, kommer penger på bok. En helt fantastisk ordning. Men også de andre tjenestene, at du kan gå inn på din side og se hvordan ligger du an med i forhold til kvoten. Hvor mye har du fisket? Hvor mye har du igjen? Det er et helt utrolig verktøy som vi har som fisker på den måten der. Alt var ikke bedre før. Altså, alle de årene jeg har vært fisker, så har jeg aldri hatt bedre vilkår å være fisker som jeg har i dag. Jeg vil si det så sterkt. Jeg har aldri hatt det bedre som sjarkfisker enn i dag.